Hey på er, og velkommen til en ny video av Spiller med meg i barn i Leksaks kanalen. Nyling viser jeg det her klekningsegget. Det var i denne forpakningen for barn fra med 3 år. Jeg hadde det jo egget i vatten i 2,5 døgn, tror jeg. Sen har jeg befriet pingvin ur egget. Og haft den i vatten en gang til over helgen, og nå har den blivet jättestor. Jeg burde ha mett kanskje hvor stor den var, og hvor stor den er nu. Men nu er den virkelig en riktig pingvinfigur. Kjennes ikke så klippet lenger heller. Det er rett fast. Man kan fortfarande trykke inn den litt her. Men jeg antar at det er helt enkelt gummi. Jeg trykker i alle fall at den er riktig sød. Fan har jeg ikke heller forandret seg. Iblant blir det jo så at fan forandrer seg og flottene av forandrer den ut på grund av vattnet. Men ja, den er ganske tung, er den. Ja, for at den har suget opp veldig mye vatten. Jeg tror ikke at den tapper vattnet nå. Men jeg kan jo stelle den i fønsterbræren, i hvert fall på fønsterbræren, og kolla om den krumper igjen. Men jeg tror at det her form som den har fått nu, eller at den forbi så. Men jeg kommer at stelle den i alle fall i fønstret og titte helt enkelt om någonting händer. I fall at det händer någonting så skal jeg såklart informere jeg om det og gjøre en til video. Ja. Kanskje vil ni gi honom et namn? Og om ni hittar på et roligt namn så skriv gjerne namnet i kommentarene. Kanskje Billy, eller noe? Kanskje er det even en dame og ikke en han? Ja. Om ni har i alle fall noen ideer, så skriv gjerne noe i kommentarene. Gi meg gjerne en tumme opp om ni gillade videoer. Prenumerere på vår kanal. Og jeg håper at vi ses neste gang igjen, helt enkelt. Hei då!